Og det å få fatt i alle disse medikamentene ble etter hvert en kjempestor utfordring. Vi måtte jo konsultere kollegaer rundt omkring i Norge, og det var jo ingen som hadde hatt erfaring med et så resistent tuberkuloseisolat. Så kontaktet vi kollegaer i Russland som hadde erfaring med dette, og de ga noen gode råd. Og de ba oss kontakte spesialistene i Latvia, som kanskje er de som har mest erfaring med dette her. Og da fikk vi enda bedre råd. Vi hadde en veldig god dialog med latvierne. Så sakte, men sikkert, så utvidet vi da medikamentrepertoaret. Og han sto da på 5 virksomme medikamenter. Det var medikamenter som ikke var tilgjengelige i Norge. Så det endte med at vi måtte kontakte en produsent som hadde en utprøvende studie. Og da fikk vi tilsendt denne studiemedisinen som heter bedaquilin. Og bedaquilin er nå anerkjent som et etablert middel da ved multiresistent tuberkulose. Så det fikk vi da flysendt. Så dette illustrerer mange ting, at det er krevende, veldig ressurskrevende, det krever mye personell, og det er en veldig belastning for personen som er isolert. Det var en langsom historie med mange dårlige nyheter, fordi hver gang vi fikk en ny resistensvei, så var det resistent. Sånn at hele første linje, hele andre linje, hele tredje linje med medikamentene, de røyk. Sånn at vi måtte hele tiden bygge på og utvide. Så det var en utfordring, men også ganske frustrerende å være behandlet.